Jeg tror det handler, jeg tror jo det I bunn og grunn handler om litt manglende selvtillit kanskje da. Ikke sant? En selvfølelse de prøver å behandle ved å endre litt på utseendet. Om det med å trene veldig hardt og mye og spise riktig, eller om det ved å operere og ha fillers og sånn, så tror jeg det handler, det tror jeg alltid handler om en usikkerhet I bunn. Mm. Og så tror jeg absolutt at vi ikke kommer forbi det at vi har jo sett undersøkelser som viser at kroppen blitt vår tids liksom største statussymbol, ikke sant? Mm. Før handlet det kanskje veldig mye om klokke på hånda, liksom, eller klær, eller at du merker klær, og flott jobb og sånn. Mm. Men I dag, så, med sosiale medier, så har liksom kropp blitt et eget statussymbol. Mm. Og det jo I menneskets natur, ikke sant, å etterstrebe høyest mulig status, så jeg ser jo hvor det kommer fra, men også det litt trist. Så nei, for meg har det bare vært ekstremt viktig å finne en sånn balanse der. Fordi jeg har liksom skjønt at sånn, ja, jeg kunne sikkert vært mer trent eller tynnere eller whatever, hvis jeg for eksempel ikke drakk alkohol, eller hvis jeg ikke bakte kanelboller, eller alle de tingene som jeg glad I. Mm. Men jeg har jo ikke lyst på det livet, ikke sant? Så man må finne en slags balanse der som man kan leve med, og ikke være for streng på hverken trening eller kosthold, tror jeg, da, for å få et bra liv. Ja, definitivt. Altså, det sånn, en gang du begynner å begrense ting, altså, da, altså, når du begynner sånn type at du skal, jeg kan jo skjønne folk som måtte bli bitt, liksom, av en sånn basil, da, treningsbasis skal ha sånn mål, alt mulig sånn, men mm. som du sier, da, sånn type det du, jeg liker jo på en måte å proppe I meg, nå har jeg jo på en måte et sunt kosthold på toppen, da, men jeg liker å spise akkurat det jeg har lyst til å gjøre, ja. Jeg vil ha, og kjøpe det jeg vil ha, og trene liksom nok til på en måte at ikke, jeg må liksom passe på å spise nok, så det jo litt sånn, forskjellige til kropper og sånt også, da. Men det sånn der, hvis du jævlig glad I mat, og dyr mat, så da må du passe på at liksom, da må du holde kroppen liksom, tritt I samme tempo, da. Eller så må du kutte liksom, det på den gode maten, og hvis du ikke orker å trene på en måte. Eller så det så, det litt sånn, men det som sier at det treningsbiten I kroppen, altså det sånn, det både og, jeg synes både materialismen lever veldig ennå, da, blant mange. Ja. Kanskje blant eldre, jeg vet ikke, men unge, det jo kanskje mer liksom, det der, at på en måte, du har ikke kommet så langt I arbeidslivet ennå, du har ikke fått så mye penger ennå, og da blir på en måte kroppen desto viktigere. Fordi sånn, I kanskje 40-50 årene, så det på en måte du har roet litt ned, det liksom familie, og du har fått liksom bil, båt, hus, og gi litt mer faen. Men da på en måte blir materialismen mye viktigere enn da. Ja. Kanskje. Så det kanskje tror jeg, unge synes kanskje kroppen på en måte, det deres liksom kapital, inntil liksom at de har noe annet, altså for å skille seg fra hverandre da. Ja. Jeg vet ikke. Det tror jeg. Og jeg har tenkt mye på det, hvor kommer det helt fra hva som det, den ideelle kroppen. Og jeg synes jo det trist at på en måte en veldig streng mal utifra hva som folk jobber jo med den hele tiden, ikke sant, for å fremme ulike kropper, og jeg tror det veldig viktig at vi har et sånn mangfold I det, I både reklame, at vi har, at de vi velger å følge på Instagram også, ikke bare av en type menneske, ikke sant, ikke bare en type form, figur og hudfarge, liksom. Men tror du ikke det finnes en tidløs på en måte sånn figur sånn inni hodet som bare sånn, den har lyst til å bli? Hvis du måtte, tenker du sånn, det sånn, ja, jeg jo helt enig I det du sa nå, sånn, at folk må jo på en måte også velge så lenge det et valg da, at du har lyst til å være sånn, eller være sånn, sånn som, og trene, ikke trene, ha den og den til kroppen. Men sånn, hvis du misfornøyd med kroppen din, da synes jeg sånn, da må man gjøre noe med det, hvis man misfornøyd. Men på de idealkroppen synes jeg sånn interessant, for liksom, jeg føler liksom, det forskjellig fra 10 år til 10 år. Absolutt. Og fra person til person, det sånn der, jeg tror liksom bare, jeg vet ikke, hvis man misfornøyd med noe, så tror jeg liksom, man må bare finne ut hvordan man løser det på et eller annet måte. Eller på en måte kanskje snu på det, jeg vet ikke. Ja, samtidig som jeg veldig på det at det finnes en fin balanse, for jeg tror vi, også I dag I samfunnet, så gir vi jo veldig mye ansvar på, legger veldig mye ansvar på individet, til å ta både gode avgjørelser for seg selv, når det gjelder kosthold og trening og jobb, og, ikke sant? Alt på en måte opp til individet. Du kan skape din egen lykke, ikke sant? Mye av det der. Og at vi tenker at, ja, det jo bare, herregud, hvis jeg misfornøyd med kroppen, bare fiks det. Men det på en måte ikke bare, da. Og jeg tror det, ikke sant? Jeg tenker det dritviktig å bli bevisst på hvor det kommer fra, ikke sant? At man har et bevisst forhold til sin egen syke, da. Ja, men jeg tenker hvor kommer det fra? For meg, jeg har skjønt at, ok, den der underliggende gnagende perfeksjonisten I meg har hele tiden lyst til å bli den beste utgaven av meg selv. Ja. Og det en vanskelig greie, for jeg har aldri følt at jeg har vært det. Ikke sant? Det beste utgaven av meg selv? Beste utgaven av meg selv har jeg aldri vært. Og så kan jeg se tilbake I tid og tenke sånn, ja, men det var jo, ikke sant, det var jo ganske nærme hvertfall, altså det var jo dritbra. Mm. Men der og da strebde etter noe mer. Og det var også sikkert fordi jeg hadde ikke liksom
hadde ikke balans I hverdagen, ikke sant? Da handlet kanskje alt om trening og kosthold, da blir det bare, da fyller det opp hele livsboblen din, det liksom ikke plass til noe mer. Ja. Mens sånn som nå, har vel egentlig aldri vært mer fornøyd med meg selv. Mm. Og det sikkert en blanding av at jeg blitt litt eldre, men også at jeg funnet en deilig balans da, med at jeg føler at jeg kan, at jeg spiser litt det jeg har lyst på. Ja. Men har et bevisst forhold til både egen sult- og metthetsfølelse, rundt at jeg ønsker gode ting for kroppen min, ikke sant? Sånn ernæringsmessig, jeg har lyst til å spise bra, men også at sånn, ja, men jeg har også lyst til liksom, spise en kanelbolle med mamma da, ikke sant? Ja, ja. Og uansett hvilken dag det driter I det, ikke sant? At ikke lage sånne strenge matregler, men lytte litt til seg selv, og da kjenne på en sånn, og vite at hvis jeg da havner I et sånt fokus igjen, at jeg misfornøyd, og at jeg ikke trives med meg selv, og da får et bevisst forhold til hvor det kommer fra, og tenker jeg at det noe jeg vil gjøre for andre? Er det liksom, ok, jeg har blitt mobbet I barndommen, det der det kommer fra? Er det at jeg alltid har foreldre som har forventet mye av meg? Jeg tror bare det veldig viktig å ha et liksom, bevisst forhold til det.